Hei, jeg heter Ola og tegneserieskaper. Jeg tenkte jeg skulle lage en video om hvordan å gjøre smykkfargelegging for tegneserier i avis. Fordi det finnes masse videoer på internett av hvordan å tegne i Photoshop og fikse alt mulig fin fargelegging og sånn. Men akkurat denne veldig spesifikke tingen er veldig forvirrende og teknisk vanskelig. Og jeg fant ikke noe god video på det. Så jeg tenkte jeg bare skulle lage en selv. Dette er min personlige måte å gjøre det på, og det finnes mange andre veier til målet. Men jeg vil si dette er den absolutt mest effektive måten jeg har funnet da. Jeg skal ikke snakke om alle detaljene av hva smykk egentlig er for noe, men smykk er noe du egentlig må forholde deg til hver gang du skal jobbe opp imot noe som skal printes i stedet for å være på skjerm. Sånn vi jobber med det her nå, det er veldig spesifikt da, bare for avistrykket egentlig. Men smykk står da for cyan, magenta, yellow og black. K-en står for black, la oss ikke snakke om hvorfor. Og det her er de forskjellige trykksvertene som på trykkeriet når de skal lage en avis, så trykker de en av de her fargene av gangen oppå hverandre, og så er det forskjellig mengde av de forskjellige fargene, forskjellige steder i bildet. Og så blir det da blandet, sånn at hvis du ser på det veldig nærme, sånn som i denne detail view-bildet her, så ser det bare ut som masse prikker. Men når du er litt unna, så du ikke ser de forskjellige prikkene, så ser du bare de forskjellige mengdene av de forskjellige fargene da. Og så til sammen så ser det ut som et fullt fargebilde. Problemet med avistrykk er at når de trykker de her forskjellige fargene oppe av hverandre, etter hverandre, så går det veldig raskt, og det er egentlig litt upresist. Så man ender opp med at de forskjellige fargene blir stemplet opp av hverandre, men kanskje de forskyver seg litt i forhold til hverandre. De magenta treffer ikke helt riktig opp på den blå, kanskje den er en millimeter til høyre eller venstre. Og det igjen kan gjøre at tegneserien din da, så hvis du ser på det til venstre her, så hvis bildet på skjermen din, når du tegner det, så sånn ut, så når det blir trykt, så hvis du ikke passer på de her greiene jeg skal lære bort nå, da, så kan du ende opp med at hele bildet egentlig blir ganske uskarpt. Og verst av alt så er det liksom på den svarte teksten, som bare blir en sånn smørje av alle de fire fargene, og kanskje ikke kan leses i avisa i det hele tatt. Så det er derfor det her er veldig viktig for avistrykk da. Ok, la oss faktisk fargelegge denne stripa i Photoshop. Jeg kommer ikke til å lære deg hvordan å bruke Photoshop, bare denne veldig spesifikke tingen her. Men å lære deg å bruke Photoshop, det finnes det en million tutorials på YouTube og andre steder. Så det klarer du å finne ut av selv. Så her har jeg laget en stripe. Du kan se for deg at du har tegnet den med tusj og skannet den inn, eller kanskje tegnet den på PC-en din. Og så skal vi fargelegge den da. Så de to første tingene vi må fikse er at hvis vi går på sånn window og color her, klikker på den, så får du opp det panelet jeg har satt her borte. Og hvis du trykker på den og smykk sliders, så vil du få fire sånne sliders som viser hvilke forskjellige farger. Når jeg drar den her rundt pipette-greia, så kan du se at der hvor det er hvitt, der er alle trykkfargene, der er null av alle trykkfargene, mens der hvor det er svart, der er det egentlig 90% av blå, 78% av magenta, 62% yellow og 96% av den svarte. Og det er det problemet som gjør at her da, at det blir bare sånn, at det bare blir en sånn smørje av alle fargene der hvor det er tekst, det er at selv om det ser svart ut på skjerm, så er det egentlig, når det oversettes til smykk da, hvis man ikke gjør veldig spesifikke ting, så blir det en blanding av alle trykkfargene, og så bommer de litt på hverandre igjen når det trykkes, og så blir det veldig uklart. Så det aller første vi må gjøre er å konvertere dette bildet til smykk. Fordi når du har skannet det inn, eller jobbet med det, så er det sannsynligvis enten i RGB hvis det er et fargebilde, eller grayscale hvis du har skannet det inn i gråskala. Mens nå må vi ha det som trykkfarget smykk. Da klikker vi her. Sånn. Du ser egentlig ikke noen forskjell, men det er veldig viktig. Og så
Skal vi få gjort den her strekfargen, at den kun ligger i det svarte blekket, og så skal jeg fikse en annen ting med det samme, og det er at hvis jeg zoomer veldig inn her nå, så ser vi at imellom det svarte og det hvite, så er det egentlig masse sånne gråe piksler, en sånn liten jevn overgang, liksom. Og det gjør det egentlig veldig mye vanskeligere å fargelegge raskt og få det fint nok. Så det jeg vil gjøre er at jeg vil gjøre alle pikslene enten helt svarte eller helt hvite. Og det gjør jeg ved å gå på Image, Adjustments, Threshold. Og så trykker du, når jeg skrur den her av og på, så kan du se at da blir alle pikslene helt svarte og helt hvite, sånn som når du tegner i Paint som liten eller noe. Og det ser jo veldig stygt ut og sånn kantete når vi er her zoomet inn, men det er viktig å jobbe i veldig store, store filer, og så når du zoomer ut, så synes du ikke det uansett, fordi de pikslene er jo så bittesmå. Og når jeg gjorde den threshold, så gjorde Photoshop også automatisk at nå ligger det svarte bare i key, eller svartfargen da. Så når jeg tar den pipette-tulen over den svarte her nå, så kan vi se her borte at det er 100% svart og ingen av de andre fargene. Så da er det riktig. Da vil du ikke få den her uklare teksten sånn som her. Fordi det er bare én trykkfarge som blir trykket. Det er bare det svarte, og selv om det svarte hopper litt til høyre eller venstre, så har ikke det noe å si, fordi det er ikke noen andre farger der som bommer sammen med den. Og da må vi jo nesten fargelegge denne stripa vår. Og det kan vi gjøre veldig raskt nå, som alle pikslene er bare helt svarte og helt hvite. For at vi bare bruker malingsspannverktøyet. Og så setter vi på Anti-Aliase må stå av. Contiguous må stå på, all layers trenger ikke å stå på, men vi har bare ett layer, så det er ikke så farlig. Så er det bare å, jeg liker egentlig å velge, når jeg jobber med avis, å bare velge fargene i de her sliderne her borte, så vet jeg akkurat hvor mye av de forskjellige trykkfargene jeg får. Så la oss si at den skal være så rosa, den figuren, så bare klikker jeg på de feltene som skal være det. Kanskje munnen må være litt sånn mørkere, ups, Ctrl-Z. Og så en blå farge da, for himmelen. Sånn, sånn, sånn. Så lilla på bakken. Så nå jobber jeg bare i det samme background layeret hele veien egentlig. Jeg skal vise hvorfor. At jeg ikke trenger å jobbe med noen flere layers forløpig. Dette er også liksom bare så enkelt som mulig, ikke sant? Så velger jeg noe gul, og tar det på bananen. Sånn. Nå ser den riktig ut på skjerm. Men hadde jeg trykket den, så hadde det ikke blitt helt korrekt enda. Fordi, hvis jeg, i det panelet her oppe som heter Channels, her kan du se de forskjellige fargekanalene. Jeg kan for eksempel skru av gul. Så da ser vi at det gule er egentlig bare i bananen, så den gule trykkfargen, den justerer bare det. Mens for eksempel cyan, den blå trykkfargen, den brukes jo både i himmelen og den lilla på bakken her, så når jeg skrur den av og på, så ser du at begge de fargene faktisk forandrer seg. Men hvis jeg skrur av svart, så ser vi at bak den svarte streken, så er du bare hvit. Og det lager et nytt problem. Når du skal trykke. Det er ikke så ille som det her med teksten som blir helt uklar, men hvis jeg nå liksom simulerer at de her fargene skal bomme litt på hverandre, ikke tenk på hvordan jeg gjør det her, det er liksom bare for å vise dere nå. Skal vi se. Kanskje det blå havner der nede, og så det magenta blir dyttet litt opp sånn, og det gule blir byttet dyttet bort her, så ser vi siden teksten sånn cirka ville være på trykk da, og siden teksten nå bare er det svarte og er på helt hvit bakgrunn, så ser den helt fint ut, men her hvor fargen har lugget inntil den svarte streken, men så har de hoppet litt rundt, så ser man den hvite kanten som liksom er det som før jeg dyttet rundt på den da, når det var sånn her, så er det jo det at den svarte trykkfargen som trykker på slutt, det er ingenting bak den. Og det vi egentlig vil ha er at de andre fargene, de ligger helt inntil hverandre her bak det svarte. Sånn at da kan de andre fargene kan bombe litt på hverandre. Og så vil ikke det uansett synes, fordi til slutt så ligger den svarte
som et lokk oppå, og så ser man ikke det. Så det har jeg utviklet et personlig, veldig godt triks for å gjøre. Og da må du bruke Magic Wand her, som fungerer cirka sånn som malingsspannet, bare at du lager en sånn, du markerer et felt i stedet for å fylle inn med en farge. Og så må vi sette den til, ikke Anti-Alias, ikke Contiguous, ikke Sample Alias. Alle dem må trykkes av. På den nyere versjonen av Photoshop så er det bare tre symboler i stedet for den teksten der. Men de gjør akkurat det samme i samme rekkefølgen. Sånn. Så trykker jeg på det svarte. Så nå har jeg all den svarte teksten, alt det svarte i bildet er merket. Og det jeg først vil gjøre, er å flytte det til et, kopiere det til et eget lag. Og da kan jeg med det verktøyet her valgt, høyreklikke, og trykke layer via copy. Da har jeg et eget lag som ligger oppå her, som bare er den svarte fargen. Og så kan jeg skru det laget med den svarte fargen av igjen. Og så velger jeg på nytt det på det svarte laget, nei, på det laget med fargene. Og så går vi på edit. Nei, vent, jeg må ha det valgt. Edit, fill, content aware, ok. Og det her er en ting som egentlig er brukt for å sånn fjerne støv og ting i bakgrunnen av foto. Og det Photoshop nå gjør er at den tar hele det området som vi har merket, som er alt det svarte, og så sier vi, kan ikke du prøve å fylle det med det du tror burde være der? Fordi vi vil ikke at det skal være svart der, vi vil at det skal være noe annet som passer. Og når vi har alle de andre fargene rundt, så vil den bare da prøve å putte inn rosa og blå og whatever ettersom hva som skal være. Og det her høres veldig rart ut, men når denne programvaren her kommer i mål, den egentlig gjør hele den jobben for oss da, med å fylle bak fargene. Sånn! Så hvis du ser nå, så nå er det fremdeles en sånn stiplet linje som viser hvor streken pleide å være. Og så ser vi at sånn midt imellom det rosa og blå, så har den valgt å liksom bytte fra den ene til den andre. Og så har vi jo, før vi gjorde det her, jeg trykker Ctrl-D for å fjerne den merkingen, og så har vi jo streken på et eget lag oppå. Da må det laget stå til multiply, det er veldig viktig. Hvis ikke så får du det samme problemet igjen, det må stå til multiply. Og da har vi det at nå ser den akkurat ut som før, men i stedet for at det er hvitt bak den svarte streken, så er de forskjellige fargene, de går helt inntil hverandre. Og nå da, hvis vi prøver å dytte litt rundt på de forskjellige fargekanalene, sånn som jeg gjorde i sted, for å liksom simulere hvor dårlig avistrykk egentlig er. Ok, så dytter jeg det blåe litt nedover. Jeg kan bare skru av det svarte så du ser. Ja, her ser du, jeg har dyttet det. Jeg gikk derfra til dit, dyttet det blåe litt nedover. Så kan vi ta det magenta og dytte det litt til siden. Sånn, la oss si. Så ser du at, ja, nå, før det svarte kommer oppå, så ser vi at de bommer litt på hverandre sånn. Det er ikke så pent. Men så, bom, kommer det svarte oppå til slutt. Og det, hvis jeg skrur liksom ned, så gjør det svart litt gjennomsiktig, så du kan se. Den dekker helt over feilen da, til avistrykket. Så da kan du få et helt perfekt resultat, selv med dårlig avistrykk. Og som jeg viste deg nå, det er ikke så mye jobb engang. Du kan bare malingsspann og de små triksene her, så kan du egentlig fargelegge en hel stripe på et par minutter, så lenge du skal ha enkel fargelegging. Og alle de her triksene fungerer også for mer vanskelig fargelegging, hvis du kan mer Photoshop og har lyst til å gjøre noe mer fancy. Så lykke til med tegneseriestripa. Håper det her var til hjelp.